Kanskje mitt innlegg kunne bidra til å bygge bro mellom de to forrige debattantene. Fordi det jo riktig som representanten Lundteigen sier, at bruken av begrepet av folkegruppe same som vi har i Grunnloven i dag, den ganske gjennomtenkt. Og bakgrunnen for den formuleringen det skyldes jo Samelovsutvalget, en NOU som ble ledet av Carsten Smith. Og den gangen var det en betegnelse som var tilstrekkelig. Og man kan jo lese hele den utredningen, som nettopp beskriver de særkjennetegn og historiske forutsetninger som vi har brakt med oss videre som en del av ballasten for den forrige formuleringen vi hadde i Grunnloven. Jeg må også si at jeg litt forundret over at vi skal ha stadig omkamper av Grunnloven. Det jo også litt i strid med Grunnlovens idé. Så det jo ikke slik at dette at Norge har skrevet under ILO-konvensjonen nødvendigvis da skal få uttrykk i forandring av benevnelsene i Grunnloven. Så da synes jeg de som vil forandre Grunnloven må redegjøre for hvilke særrettigheter og hvilke problemer har det ført til den omtalen man har av den samiske folkegruppen, som jeg så vidt kan se har fungert aldeles utmerket, med respekt for denne folkegruppen, og hvilke etniske kjennetegn det en ønsker å fremheve. Jeg vil også, og det sa vi vel også siste gang vi hadde denne diskusjonen i salen i forbindelse med den forrige grunnlovsrevisjonen, at det å skrive inn i Grunnloven at noen mer folk enn andre, en farlig måte å utdype opprinnelsesforskjeller mellom gode norske statsborgere. Da får vi heller ta den diskusjonen i forbindelse med underskrivelsen av internasjonale konvensjoner, for eksempel ILO-konvensjonen, og den konkrete politikken som føres i hverdagen. Å bringe denne diskusjonen inn i en grunnlovsbestemmelse som fungerer aldeles utmerket, det virkelig et slag i luften etter mitt skjønn. Så jeg kan på Høyres vegne varsle at vi ikke umiddelbart ser for oss noen begrunnelse for å foreta denne omkampen. Vi vel tilfreds med omtalen av den samiske folkegruppen, slik den står i Grunnloven nå, og som også Carsten Smith i sin tid var medvirkende til, selv om jeg også har registrert at han senere har omtalt tilknytningen mellom dette etniske kriterium og begrepet urfolk som en naturlig utvikling av vår konvensjonsdeltagelse i ILO. Men det allikevel ikke Carsten Smith som avgjør disse spørsmålene, det det Stortinget som avgjør, og da har vi jo tidligere falt ned på at alle grupper vel tjent med den formuleringen som i dag.